Hallo alle sammen, velkommen tilbake til De Norske Sims. Det er Jakob Åh, i dag så starter vi vår nye serie Minecraft 172 med Jakob. En 20 episoder serie hvor jeg skal bare spille Minecraft 172. Og det skal liksom være det. Så alt det her skal være sånn som det er. Allow cheats, bonus chest. Så Jacob plays Minecraft 1.7.2 fuckers. Sånn, da har vi verdenavnet. Og så Great New World. Ja. Så nå ser jeg at fjeset mitt ble litt mørkt, men det får være det samme. Nå blir det sikkert lyst. Nå blir det lyst, vet du. Skal vi gå og ta kista? Kjesten. Shit, nå hører jo jeg at det ikke er noe lyd på spillet. Det må vi jo få endret på. Av musikk, av med vær. Det jeg vil egentlig ha er ok, vi kan ha master volume. Sånn. På 1%. Så gir alt fra seg litt grann lyd. Det er koselig. Nei. Det gjør det vel ikke, tenker jeg. Music sounds. Vi gjør sånn. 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 Sånn, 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 og sånn. Det er fortsatt ikke så veldig mye litt. Det kan være alle sammen, altså. Så jeg håper at det blir en fin serie for folk å se på. Og at de kommer til å sette pris på den. Alle dere folkens der ute som sier mer Minecraft Blizz til Karl i Norge. Får den i hvert fall mer Minecraft Blizz på min kanal. Så sånn er det. Her får dere innvilget ønskene deres, akkurat sånn som dere vil, på mine videoer. Og det der tror jeg blir første facecam-videoen. Jeg vet ikke. Jeg regner med det. Jeg er litt usikker. Jeg tror det er det da. Men sorg for at det ikke er så veldig bra kvalitet og sånn på facecam-en. Det var det dyreste jeg hadde råd til, ass. Jeg har ikke mye penger for øyeblikket. Og der er en av de nye tretypene, by the way. Som jeg er ganske glad i. Det heter Akasha-wood. Det er sånn som vokser på sletter i Afrika. Da visste jeg faktisk, utrolig nok, noe jeg visste. Så jeg håper dere blir fornøyd med en ny serie da, på De Norske Knubs-kanalen. Fordi det har liksom ikke har vært så mange i det siste. Og fordi, ja, Hive Moro fortsetter, men jeg har hatt sjukt masse errors i det siste på Hive Moro. Så, eller, ikke på Hive Moro, men på MC the Hive har jeg hatt sjukt masse errors. Det har fucka helt den serveren. Altså for meg. Selvfølgelig så har den ikke fucka fra det andre siden, det er jo så mange på den. Men den har gjort det for meg. Så det første jeg tenkte var at vi kunne starte med å bygge oss et bitte lite hus. Bare sånn for å komme i gang. Og jeg elsker denne her Riverwood Planks-tingen her, altså. Den er så vakker. It's so beautiful. Ah. Det var en sånn Skides minecraft-ting, jeg så det. Jeg gidder ikke sette dere inn i det nå. Kanskje linken min. Søk på So Beautiful med O-O-D-I-F-U-L. Og så Skides minecraft, så finner dere det jeg tenker på. Den var ganske morsom, egentlig. Jeg fikk litt lættis av den. So beautiful. Ja. Uansett. Jeg har ikke nok gjør til de eller noe sånt nå. Men, eller noe sånn der spesiell info til dere. Akkurat nå. Så, men det dere hører nedenfra er til foreldrene mine som driver og rigger masse drit. Så jeg putter jo på selvfølgelig på musikk i bakgrunnen som vanlig. Så jeg håper det overdøver litt da. Det som skjer i bakgrunnen hos meg. Fordi det er skikkelig irriterende. Jeg er helt enig i dere. Jeg hater det at foreldrene mine skal lage så jævlig mye lyd hele jævla tida. At de kan bare slutte å fucke opp verden for meg når jeg lager videoer. Fordi det er så irriterende. Familien min lager jævlig mye lyd, men jeg kan ikke recorde om natta. Fordi jeg er ikke i en posisjon hvor jeg kan recorde om natten. Fordi jeg har et rom som er rett ved siden av min søsters, og som er rett ved siden av foreldrene mine. Hvis ikke, så hadde jeg selvfølgelig recordet om natta. Fordi da hadde dere fått helt perfekte videoer med fin lyd i bakgrunnen. Men! Foreldrene mine må bråke så jævlig mye hele jævla tida. Så, sorry for det her altså. Men det er bare sånn det er. Det er så jævlig irriterende at de bråker sånn inn i helvete hele jævla tida. Så sorry for det altså. Å herregud, jeg blir så sur noen ganger ass. På det der. Dette. Å herregud. Slutt å bråke. Herregud da. Kan du slutte? Nei, jeg bare kødder. Jeg sutrer ikke, men jeg blir sur. Jeg blir virkelig irritert. Jeg gremmer meg ikke eller noe. Det er bare det at jeg Jeg blir sur. Jeg synes det er kjempeirriterende. Men selvfølgelig så er jo ikke det når jeg får endret det, fordi det er sånn foreldrene mine er. De vil jo bestemme selv. Jeg skal ikke få noe å bestemme. Eller få noe å bestemme, få bestemme noe blir vel riktig term å bruke. Så hvis dere ikke har sett meg før nå, ja, der er meg. Jeg bruker briller, sjokker, nerd, not, jeg er ikke nerd, jo, skole og så, men ikke gaming-nerd, jeg spiller ikke så mye, jeg har ikke så mye tid til å spille. Det meste jeg spiller når jeg recorder, så spiller jeg ikke noe ellers. Så det dere ser er det jeg spiller. Dere ser liksom det jeg spiller. Dere har fått på en måte insights i mitt liv. Exclusive. Exclusive shit right there. Dere er heldige. Neida, dere er ikke det. Dere får bare sånn sneak peek inn i hvordan jeg har det. Kommer ikke til å avsløre hvilken skole jeg går på eller noe sånt, for jeg er redd for at folk kan begynne å stalke meg. Jeg er ikke redd for det, men ja, jeg vil bare ikke at folk skal stalke meg. Det er ikke hyggelig at folk gjør det. Men ja, så tenkte jeg at vi kunne begynne å mine nå, fordi vi har litt wood og laget sånn crafting table med, og ja, sånne ting. Så det burde funke der. Så tar vi og lager oss... Nei, vi har woodenpick. Luksus. Tenkte at vi kunne lage oss med de 8 woodsa her. Så kunne vi lage oss en chest. Og plassere her. Sånn at vi kan putte alt av et støff her inn der. Så kan vi komme opp og hente det etterpå når vi trenger det. Men så tenkte jeg at vi bare kunne begynne å grave oss nedover. Grave, grave, grave. Koselig det, vet du. Graving er koselig. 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 Åh, what the fuck? Oh, voice crack, ass. Årets. Neida, det er sikkert ikke årets. Det er sikkert noe som har vært mye bedre enn det. Jeg føler for å grave den veien. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler for å grave den veien. That's just how I am. Men nå tror jeg snart må avslutte, ass, fordi vi skal snart spise. Så det ble en kort første episode. Så skal jeg se om jeg kan få noen bedre lys til neste gang. Jeg tror faktisk jeg kan det, for jeg har jo sånn der bordlys som jeg kan på en måte lyse opp litt bak meg. Så dere ser meg bedre. Dere ser faktisk at det henger det blir litt vanskelig å vise på facecammen. Det henger der. Det er det greiene dere ser der. Det svarte der. Det er bolys. Oh god, nå føles det som jeg hadde veldig motion blur her. Det kan selvfølgelig også bare være meg da, men det føltes veldig motion blur-aktig ut. Jeg tenker at vi kan begynne å lage gulv, bare sånn fordi jeg har lyst. Så da grever vi ut under her. Da vil jeg helst en spede. Kjøring en norsteks over noen kabelstøvn. For å lage med spede. Spede. Så pikker ikke det samme slag. Slikleis. Så speder vi. Og så, ja, så kommer det masse dritt i arkivet som jeg ikke bryr meg om. Men dirt kan faktisk være litt bra noen ganger. Det spørs litt hvilken situasjon du er egentlig. Men no, dirt kan faktisk være bra noen ganger. Sorry for at hvis det ikke blir noen game sounds denne gangen, for jeg hører ikke game sounds selv. Det er noe som er litt fucka med Minecraft. Akkurat nå har det i hvert fall vært for meg. Så grunnen til at jeg bare gravde meg rett ned var fordi jeg bare tenkte ikke over hva jeg gjorde. Så jeg kommer til å ha hula mi utenfor, ikke inne i huset. For å ha hula inne i huset er stygt. Og ikke at jeg har laget noen fine hus eller noe, men det går litt over grensa, synes jeg. Å ha hula inne i huset. Så vi skal ikke ha hula inne i huset denne gangen, selv om det er faktisk ender at jeg har det. So beautiful. Dun, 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 dun. Faen da. Misplacing cobblestone right here. There we go. Picking up løk cobblestone there. So beautiful. Så tenker jeg kan han dør. Jeg skal bare plukke opp noe vude. There we go. Sånn. Ja. Men nå har jeg plassert denne døra, så ble det en liten kort episode, tenker jeg da. Men det var introduksjonsepisoden, så da sier jeg at, ja, da tror jeg vi sier at tusen takk for å stå på. Og så snakkes vi igjen i en annen episode. Ha det bra, folks!